Det jeg liker med sykling er at man kan sykle med venner og ha det morsomt. Og man må trene for å være god i det. Det jeg liker best med sykling, det var sånn som Jesper sa, at vi kan sykle med venner. Det jeg liker best med sykkelritt er at det går fort og at jeg blir sliten. Det er nå opp med Lillehammer sykkelklubb, og det er gøy å være tilbake og se alle ungene som er her. Og når jeg var ung, så var det også bra miljø i klubben, og det betydde veldig mye for meg og at de stilte opp og gjorde og førte til sykkelløp og at jeg hadde mange å trene sammen med. Min favorittsyklist er Edvard Boasen-Hagen. Han er litt annerledes enn de andre. Edvard Boasen-Hagen og sykkelen. Edvard sykler veldig fort på sykkel. Og Superman tredje bak. Jeg ser ikke på meg selv akkurat som et stort idol, men det kan jeg tenke på. Jeg gjør bare mitt og trener. Og jeg er meg selv og tenker på det, altså at folk ser opp til meg, det er veldig gøy det, og jeg vil bare være meg selv. Har du kjæreste? Var du stille på skolen og i klasserommet og snill, egentlig? Hvem så du opp til når du var liten? Hvor mange timer trener du i uka? Er det slitsomt å ha så mange kamerafolk rundt seg? Når startet du å sykle? Jeg startet å sykle når jeg var 10, cirka. 9-10 år. Og så med konkurranser når det var terreng. Og så kjørte jeg landevei når jeg var 15 på første gang. Er du mye i utlandet? Ja, jeg er veldig mye i utlandet. I år så har det vært kanskje 2 uker i Norge siden januar eller desember. Så det er stort sett i utlandet. Ja, jeg tror på en ren sport, og det gjøres mye arbeid for at det blir bedre. Og det tror jeg absolutt at det blir bedre. Mye renere enn hva det var tidligere. Det er godt å se at det blir bedre, og at for ungdommen som kommer, så er det en mye renere sport, og det er bra.